Ja, så jeg skal. Ja. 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 Ja
det verste jo at det sånn måte som det Vi må tilbake til bestemor, bolder og brus. Og Jesus. Det det han barn etter, og vi må holde med å ta hensyn til barna. Barna Thank you.
Det går fint. Det faktisk. Ja, det helt klart faktisk bare fire lidt. You're with an arm's length.